Vi kjenner alle bilder av mennesker på flukt fra krig, katastrofe og undertrykkelse. Vi vet at de må flykte, og vi vet at noen av dem kommer hit til vårt land, vår kommune, vår by. Men hva skjer så? Hvordan lærer de seg systemene våre? Hvordan kommer de seg i arbeid og utdanning? Og hva slags veiledning er det som hjelper dem til å komme i gang med et liv her? Dette er spørsmålet som KS har stilt seg i et nylig gjennomført FoU-prosjekt om veiledningens betydning for resultater i introduksjonsprogrammet. Introduksjonsprogrammet er en toårig grunnleggende kvalifisering for å lære seg norsk og komme raskt ut i arbeid eller utdanning. Østlandsforskning fikk oppdraget med å undersøke hva som var de gode grepene i veiledningen av introduksjonsdeltakere i kommunene. Vi valgte ut 5 kommuner som hadde gode resultat de siste 5 årene. Sammen med en kollega har jeg besøkt kommunene Asker, Rælingen, Stange, Trondheim og Volda. Her har vi intervjuet programveiledere, lærere, ledere, arbeidsgivere og flyktninger for å finne svar på hvordan de jobber for å oppnå så gode resultat. Her er det vi fant. Prosessen med å skape tillit mellom veileder og deltaker er helt fundamentalt for at deltakeren skal lykkes i å nå sine mål om arbeid eller utdanning. Tillit skapes gjennom delaktighet, engasjement ved å gi av seg selv og gjennom praktisk handling. Det viktige er deretter tett oppfølging av deltakeren. Det å ha en fast kontaktperson som deltakeren alltid kan forholde seg til. Faste møtepunkt er også viktig, men av vel så stor betydning er det som skjer mellom møter. Det skal være enkelt å henvende seg om en har behov for en prat. Og så må veiledningen differensieres. Alle skal ikke det samme. Det kan være mange veier til målet. Derfor må en ha en variert tiltaksvifte, slik at en kan skreddersy og differensiere tiltakene. Deltakerne er også forskjellige, så veilederen må være fleksibel og tilpasse veiledningen til denne variasjonen. La deltakeren tidlig få erfaring med varierte praksisplasser. Fra enkel gårdsdrift til avanserte fabrikker. La frivillig sektor være praksisarena. Ansett egne markedskonsulenter som jobber spesifikt med oppfølging av praksisplasser i lokalsamfunnet. Neste grep handler om at deltakeren må ha et eierforhold til sitt eget program. Lag enkle og visuelle planer med tegn, symbol og bilde. La deltakeren medvirke og få ansvar. Ha tillit til at deltakeren klarer å finne løsninger selv, dersom hun får tilrettelagte rammer å velge innenfor. Det kan også være nyttig å reflektere over hvordan våre egne kulturelle fordommer påvirker veiledningssamtalen. Hvordan unngår jeg å barnliggjøre andre voksne som jeg ikke har et felles språk med? Anerkjennende kommunikasjon og sortert feedback er eksempler på gode tilnærminger for veiledningssamtalen. Case-studiene viser også at det er viktig med et felles veiledningsfaglig fundament. For noen kan det være formell utdanning og sertifiseringer. For andre handler det mer om felles faglige refleksjoner og diskusjoner. Kollegaveiledning er en metode som kan bidra til slike refleksjoner. Skal veiledere bruke av seg selv, være tett på deltakerne, tilpasse og differensiere, ja, så må de ha frihet til å handle slik de mener er best. Et godt grep er ledere som klarer å skape et slikt handlingsrom for sine ansatte. Ledere har også en viktig funksjon i å skape støttende arbeidsmiljø. De ansatte bruker mye av seg selv i jobben som veiledere. Det må være aksept for å be om hjelp. Veiledere som søker å oppnå tillit til deltakere, må selv ha tillitsbaserte relasjoner til sine kollegaer og ledere. Det siste grepet handler om å tilrettelegge for tverrfaglig samarbeid i tjenesteapparatet. Det handler om å snakke med ei stemme. Da er det viktig med felles målforståelse og avklaring av forventninger. Hvordan kan vi sammen arbeide til det beste for deltakeren? Samlokalisering ser ut til å forsterke det tverrfaglige samarbeidet, men det er ikke et absolutt krav. Det å jobbe med flyktninger
en kompleks oppgave. Mitt I håpet, forventningene, frykten og lengselen skal veilederne finne fram til deltakernes ressurser, motivasjon og evne til å lære. Veilederne har fått det store ansvaret med å lose våre nye borgere trygt inn I samfunnet vårt. Nøkkelen til suksess ligger både I organiseringen og hos den enkelte veileder. Og gjennom dette studiet har flere av oss nå fått innsikt I noen av de grepene som kan lede oss på riktig vei.